President, etter å ha hørt de to siste innleggene, så vil jeg minne om at beslutningen om at Norge skal delta i forhandlingene om TISA ble fattet av Stoltenberg II-regjeringen våren 2013. Rammene for TISA, som forhandlingene nå bygger på, er uendret siden oppstarten. Regjeringen bekreftet i november 2013 Norges deltakelse i forhandlingene, som ble initiert av den forrige regjeringen. Så klokt. Dette ble gjort i forbindelse med fremleggelsen av det norske åpningstilbudet. Grunnlaget for denne avgjørelsen og regjeringens overordnede posisjoner i forhandlingene ble offentliggjort 17. mars 2015 og er tilgjengelig på regjeringen.no. Dette er det gjeldende norske mandatet for forhandlingene, og som alle må forholde seg til. Som flere har vært inne på, president, så er Norge en handelsnasjon. Handelsavtaler er en mulighet til å forme globaliseringen gjennom internasjonalt samarbeid. Handelsavtaler bidrar til både norsk og global verdiskaping. En moderne avtale om handel med tjenester, forutsatt den er riktig innrettet, er bra for Norge. Vi har mye å tjene på en avtale som sikrer at andre land åpner opp for utenlandske aktører, slik vi i Norge allerede gjør. Det er det TISA handler om, og som også var bakgrunnen for at den forrige regjeringen gjorde Norge til en del av disse forhandlingene mellom 51 land. Tjenestenæringene er sentrale i norsk økonomi, og utgjør en økende del av vår eksport. Grovt anslått 400 milliarder kroner. Norske tjenester gjør seg gjeldende globalt, særlig innenfor skipsfart, telekom, leverandørindustrien og på nisjeprodukter som sjø- og energiforsikring. Det handles mer over landegrensene. Tjenester utgjør likevel mindre enn 20% av verdenshandelen. Dette gir potensial for mer vekst. Det må vi legge til rette for. Vi trenger gode felles kjøreregler internasjonalt. Derfor har Norge vært med på å forhandle om TISA siden forhandlingene begynte, som jeg nevnte, våren 2013. Etter å ha hørt noen innlegg i dag, så må jeg gjøre det helt klart at Norge har mange offensive interesser, slik at man også i fremtiden kan sikre norsk næringsliv, som er i en omstillingsfase hvor vi skal bli mindre oljeavhengig, tilgang på disse markedene. Og TISA utgjør ingen trussel mot offentlige tjenester for Norge. Det som over tid kan utgjøre den største utfordringen for norske offentlige tjenester, det er jo hvis vi ikke har nok verdiskapning. Hvis vi ikke har arbeidsplasser og skatteinntekter. TISA regulerer ikke privatisering eller deregulering. Vi har ikke tilbudt å åpne markedene for sykehustjenester, offentlig utdanning, sosiale velferdstjenester eller andre tjenestesektorer der vi ønsker å opprettholde politiske handlingsrom. Og det antar jeg over forutsetninger da både Navarsete og Solhjell var med i Stoltenberg II-regjeringen og besluttet at Norge skulle gå inn her. Jeg antar at basisen for den beslutningen også for disse to tidligere statsrådene, var at man så at det var mer offensive fordeler for Norge enn det var defensive. Sånn er det når man diskuterer handelspolitikk. Og det er heller ikke regjeringens hensikt å gjøre noe som endrer på det som jeg nevnte i sted. Og det er ingenting som tilsier at det blir aktuelt i TISA-forhandlingene. TISA vil dessuten aldri gå lenger i å åpne det norske markedet for utenlandske tjenester enn det EØS innebærer for tilbyderne fra 30 europeiske land. Antar at det også var en viktig sak for den forrige regjeringen. For offentlige tjenester, som sykehus og skoler, vil det fortsatt være norske politikere som bestemmer. Norge vil bevare retten til å regulere helse, miljø, sikkerhet, forbrukerbeskyttelse og arbeidstakerrettigheter på ikke-diskriminerende vis. Regjeringen legger stor vekt på åpenhet rundt de internasjonale prosessene vi deltar i på vegne av Norge. Når det gjelder TISA, mener jeg vi har en åpen og demokratisk prosess. Det forutsettes at de detaljerte posisjonene som utvikles i samarbeid med alle berørte departementer er i tråd med det mandatet som er henviset til og som ligger ute. Det er lagt ut omfattende informasjon om TISA på regjeringens nettsida, ikke minst knyttet til sentrale problemstillinger i den offentlige debatten. Jeg mener Norge er i forkant når det gjelder åpenhet til TISA-forhandlingene. Vi er et av de få land som har offentliggjort vårt åpningstilbud, og det ble gjort
umiddelbart etter det ble gjort helt nylig. Takk, president. Det blir replikkordskifte begrenset til 6 replikker. Første replikant representanten Svein Roald Hansen. Hansen, vær så god. President, jeg føler at i denne saken er det godt med, kan vi ikke få nok forsikringer om hva det er og ikke er. Og jeg vil vise innlegget til representanten Navarsete, som viste til den utviklingen som har vært i EU siden EØS-avtalen ble inngått, og dermed i EØS-avtalen, og hvordan den på mange måter har blitt mer omfattende enn jeg tror noen kunne forestille seg den gangen. Jeg vil bare ha en forsikring fra at forståelsen av at mens EØS-avtalen jo handler om et felles regelverk i det indre marked, så handler TISA om markedsadgang og likebehandling, og ikke om en utvikling av et felles regelverk. Det er det ene. Og det andre var representanten Knut Arild Hareide, som tok opp hvordan det kunne slå inn på en veldig viktig sektor, bank- og finanssektoren, hvor vi jo har noen erfaringer, og bare få bekreftet at det ikke vil legge noen begrensninger på vår mulighet til å regulere finanssektoren. Utenriksminister Børge Brende, vær så god. President, da hadde det vært enkelt å bare svart ja, og det kan jeg gjøre på de to spørsmålene og bekrefte. Men kan jo legge til at når det gjelder TISA, så er det jo slik at Norge har forsøker å oppnå markedstilgang hos andre land, og så får vi motkrav. Og vi vil jo selv kunne ta stilling til, helt eksplisitt, om vi ønsker dette. Og jeg redegjører nå for områder som vi overhodet ikke har tilbud eller har tenkt å tilbud innenfor, og de beskrankningene som ligger der. Så må vi huske på de offensive interessene vi har, selvsagt også. Når det gjelder innenfor finansmarkedet, så er det jo også slik at Norge ønsker markedsadgang, som vi i dag ikke har. Men alle som ønsker å operere i Norge må jo forholde seg til det norske regelverket. Neste replikant er representanten Knut Arild Hareide, deretter Liv Signe Navarsete. Hareide, vær så god. Gode president, KrF, vi følger forhandlingene nøye og med en god porsjon skepsis. Jeg har derfor to spørsmål. Det ene er hvordan utenriksministeren ser på TISA-forhandlingene opp mot WTOs rolle. Og det andre som også utenriksministeren var inne på i sitt innlegg er at disse forhandlingene ble startet av Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV. Og er det gjort store endringer og føringer fra den nye regjeringen, eller ligger det grunnlaget som Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet la til grunn, da de var enige om at disse forhandlingene var viktige, og de ønskte å starte deg, president? Utenriksminister Børge Brende, vær så god. President, takk for to gode spørsmål. Når det gjelder det siste spørsmålet, så sier jo innlegget mitt også at det som ble besluttet av regjeringen Stoltenberg våren 2013 og grunnlaget for disse forhandlingene, det er videreført av denne regjeringen, og det ligger fast. Og så er jo noe offentliggjort og disse forhandlingsposisjonene som er grunnlaget for Norges forhandlingsposisjon fremover. Så reiser jo representanten Hareide et større spørsmål om verdenshandelsorganisasjon, dette med bilaterale avtaler, dette med megaregionale avtaler. Da det ikke var fremgang i Doha-runden i WTO, og så ble jo disse landene enige om at man ønsket å gå sammen, nå er det 51 land, for å forsere forhandlinger rundt tjenester. Men det beste er jo om vi greier å bli enige, og hadde blitt enige om dette i et WTO-sammenheng. Neste replikant er representanten Liv Signe Navarsete, deretter Bård Vegar Solhjell. Navarsete, vær så god. Takk, president.
Jeg må først be utenriksministeren forklare om han mener at at åpningstilbudet er lik mandatet. Eller posisjonsnotatet er nå kallet mandat. Det begynner å bli, hva er mandatet? Veldig klart i enkle ord, president, vil jeg gjerne få svar på. Og så har jeg spurt utenriksministeren gang på gang. Jeg fikk ikke svar i innleggene holdt i dag heller. Jeg vil gjerne ha et eneste døme på en bedrift som er stengt ute fra en marknad i dag, og som vil få tilgang til den marknaden gjennom TISA. Fordi at det blir jo fremstilt som at dette er utrolig viktig for å få tilgang til marknader som tydeligvis må være utestengt fra i dag. Hvis ikke så vil dere ikke ha noen poeng, for det skal jo ikke berøre standarder. Vi skal jo absolutt kunne styre alt som vi gjør i dag. Det skal ikke berøre finansmarknaden, har vi fått hørt nå. Det skal ikke være felles regelverk. Ikke sant? Det skal ikke være restriksjoner for å regulere hverken sykehus eller skole. Noen ting. Det er helt en annen retning enn en høyre fra andre, men jeg har stilt to spørsmål konkret. Utenriksminister Børge Brende, vær så god. Takk for det, president. Representanten Navarsete kjenner vel en del av svarene knyttet til det siste spørsmålet, fra da regjeringen Stoltenberg valgte å inngå en del av TISA-forhandlingene, fordi at man så at Norge hadde offensive interesse her. Det er slik at Norge gjennom GATS-avtalen på begynnelsen av 90-tallet åpnet sitt tjenestemarked på en ganske omfattende måte. Og vi har slik sett et ønske om tilgang på tjenestemarkedet i en del andre land, hvor vi ikke har full tilgang gjennom viktige norske sektorer, som for eksempel maritim industri, dette med forsikring innenfor maritim sektor, olje- og gassserviceindustrien, som ikke har full markedsadgang, slik at det er også situasjonen for telekommunikasjonsindustri. Disse selskapene ønsker bedre markedstilgang enn i dag. Neste replikant er representanten Bård Vegard Solhjell, deretter Per Olav Lundteigen. Solhjell, vær så god. President, jeg vet ikke hvor mange ganger utenriksministeren henvist til den forrige regjeringen i de to sakene vi har nå behandlet. Men jeg kan si at i begge sakene så synes jeg den forrige regjeringen opptrådte klokt, og jeg vedkjenner med det som skjedde. Og i begge har det skjedd ting siden den gangen. Og i det tilfellet her at forhandlingene nå er i gang. Og det representantforslaget dreier seg om, det er altså om vi kan få ut og større offentlighet om rammeverk og det som skjer. Fordi det er veldig langt fra et åpningstilbud til et sluttresultat mellom 50 land. Og det er svært sentralt at vi vet noe om retningen og kan debattere det godt. Og etter mitt syn, veldig uheldig, og det nå skjer mest på basis av Wikileaks, og for lite på basis av reell informasjon om retningen. Men la meg derfor stille et spørsmål, siden utenriksministeren i teorien i hvert fall er opptatt av åpenhet, eller sier han synes det er viktig. Kan utenriksministeren tenke seg å komme til Stortinget og gi en redegjørelse for status i TISA-forhandlingene for Stortinget? Utenriksminister Børge Brende, vær så god. President, først er jeg jo glad for at representanten Solhjell vedkjenner seg det viktige arbeidet som den rød-grønne regjeringen gjorde innenfor dette med at Norge ble en del av TISA-forhandlingene. For at man så at Norge har veldig offensive interesser. Så har Norge som et av de få land nå offentliggjort forutsetningene og mandatet for det arbeidet vi nå gjør i forhandlingene. Og det er noe som jeg er glad for at vi har gjort. Og det er viktig når forhandlingene nå begynner å stramme seg til, at Stortinget fortløpende blir orientert. Så jeg har jo skrevet også i mine svar at hvis det ønsker om mer informasjon, så stiller jeg gjerne opp. Jeg tror ikke det er hensiktsmessig kanskje å starte med en redegjørelse. Nå har vi jo en diskusjon om det. Vi har ikke kommet på et slikt tidspunkt, men jeg foreslår at vi følger det som er tradisjon for den type internasjonale forhandlinger, at Stortinget blir holdt orientert på egnet måte. Neste replikant er representanten Per Olav Lundteigen. Lundteigen, vær så god. President, hele poenget med denne debatten det er å skape større klarhet i den offentlige diskusjonen. Forståelsen av to prinsipper, nemlig frys og skralle, er sentrale. Sånn som jeg forstår frys og skralle, så er det sånn, president. Frys kan ikke innføre regler som begrenser markedsadgang for utenlandske selskaper der TISA-avtalen gjelder. Skralle
altså skru bare en vei. Dersom et land velger å slippe til utenlandske selskaper for å konkurrere om en viss type tjenester, kan ikke dette vedtaket reverseres. Er det en korrekt forståelse av de to prinsippene, president? Utenriksminister Børge Brende, vær så god. President, som jeg har nevnt tidligere, så har Norge mange offensive interesser når det gjelder servicemarkedet. Vi har åpnet vårt marked ganske kraftig. Vi ønsker tilsvarende markedsadgang. Hvis det skulle komme krav som vi ønsker å innfri fra noen som ønsker økt markedsadgang i Norge, og hvor vår lovgivning setter visse begrensninger, så vil det kunne komme krav om at dette skal fryses. Altså fryses på det, og vi kan tilby at det fryses på dagens nivå. Og så vil vi ikke kunne gjøre regelverket strengere. Vi kan stramme det til i liberaliserende eller mer rettferdig retning. Men dette er jo områder som vi eventuelt da ønsker å gå inn på selv, og områder som vi ønsker å se oss tjent med det. Og det var jo forutsetningen også da den forrige regjeringen åpnet for dette. Per Olav Lundteigen til replikk nummer to. Vær så god. President, jeg forstår svaret sånn at min forståelse av de to begrepene, frys og skralle, var korrekt. Og så er det jo sånn i internasjonale forhandlinger at dersom en da inngår en avtale som inneholder de to prinsippene med den forståelsen, så er jo ikke det her lenger opp til nasjonale myndigheter da å fravike de prinsippene. Det er jo nettopp det som er hele poenget med internasjonale avtaler, at den skal binde parlamentene til å utøve det innholdet som ligger i prinsippene. Hva er galt med en sånn forståelse, president? Utenriksminister Børge Brende, vær så god. Som jeg sa, president, da Stoltenberg-regjeringen valgte å åpne for norsk deltakelse i forhandlingene om en TISA-avtale, så man at Norge har store offensive interesser. Vi ønsker at norsk næringsliv skal få økt adgang, ikke minst til disse markedene. Vi har et sterkt norsk næringsliv som ønsker dette. Vi har allerede liberalisert og åpnet vårt tjenestemarked ganske kraftig i Norge, både gjennom GATS-avtalen på begynnelsen av 90-tallet og gjennom EØS-avtalen. Dette er en offensiv mulighet, en mulighet for oss til å sikre norsk næringsliv bedre markedsadgang. Og vi gjør jo ingenting innenfor dette området og forplikter oss på noe område som vi ikke ser at Norge er tjent med under en samlet vurdering. Det tror jeg er litt viktig å ha med seg når man diskuterer dette.